Opdal tar det. Vi har keeperskåring! Håkon Opdal I sin 252. tippeligakamp så skårer han sin første tippeligamål. Og Sascha Burchard gjemmer seg I keeperdrakta. Tyskeren feilberegner jo kolossalt! Ja, det bortimot utrolig. Det sjelden vi ser den type skåringer. Sascha Burchard! Keepertabbe jo bare forbokstaven. Noen meter inn på egen banehalvdel skal han bare slå den opp I feltet. Han slår den alt for langt. Håkon Opdal, se her! Et dårlig slått frispark, og jeg tenkte jeg skulle si det keepermat, og det var det jo. Ja, men så begynner han å lure. Det går over, eller skal jeg ta den, eller går den over? Kontrollerer den, og så flyr den bare inn. En forferdelig keepertabbe.